Miriam kjenner på skyld, og mange er sinte på henne. Derfor har hun sagt opp jobben sin. Hun jobbet med regulering i kommunen. Et forslag hun hadde utarbeidet om å endre et friluftsområde til boligområde ble lekket til media. Situasjonen kunne vært unngått dersom Miriam ikke hadde lagret informasjonen utenfor kommunens systemer. Informasjonssikkerhet betyr mye for folk. Sammen kan vi styrke den.